Jonny Budesson, 2-3 mot Stabæk her I første kampen I Obos-ligan. Hva dine tanker om det? Sånn sett, vi så for oss at det kom til å bli en veldig jevn kamp, og det ble det jo til slutt. Men vi møter et av de bedre lagene I Obos-ligan, og vi spiller jo jevnt med dem til tider, og det lover egentlig godt, egentlig. Så selv om vi tappte I dag, så tror jeg vi har en positiv følelse etter den kampen her, og det kan bli morsomt I år. Du sender Scheid opp I ledelsen med en fin kontering der. Iskaldt vel luke på keeper. Du like iskaldt som det ser ut som? Jeg vet ikke, da jeg løp der så hadde jeg mye tid, så jeg drev og tenkte skal jeg chippe han, men de gangene jeg prøvde på det I år så har det feilet, så jeg så vel at det var en liten luke der, så jeg satt mellom der da. Og så får du deg en liten trøkk litt ut I første omgangen der. Vi blir litt nervøse. Du rusler av banen, men kommer ut på en. Går det bra? Ja, det går fint. Det var bare jeg fikk et kne I ryggen, og det gjorde litt vondt. Så stivnet litt, men det kom seg etter hvert. Hva tar du med deg fra den kampen I dag, hvor vi gir Stabæk god kamp om poenget, men til slutt dessverre ender opp uten poeng? Som sagt, så møter vi et av de bedre lagene I Obos, og den perioden der de skårer 2-1 så mener jeg at vi best og vi styrer banespillet og at vi klarer å styre banespillet, styre kampen mot et lag som spilte elitserien I fjor, det skilte to divisjoner forskjell I fjor, så jeg synes det positivt å ta med at vi turte kanskje ikke så mye I første omgang, men etter hvert I andre omgang eller sånn, vi gikk ut og sa at vi skulle ta tak I den kampen, og det synes jeg vi gjorde, og det litt synd at de skårer akkurat på det tidspunktet de gjør, fordi da mener jeg at vi best, og så får vi ta med oss det, og da har vi en positiv følelse at vi klarte å styre kampen mot et av de bedre lagene da. Og til slutt, hvordan det å gå ut på Nordre Åsen her I dag, fullsatt 1200 I publikum og endelig tilbake I det gode selskapet I Obos-ligan? Det var veldig gøy. Så håper jeg at det blir mange folk fremover også. Så det hjelper jo veldig. Det blir en fin ramme rundt kampen, og det gjør det bare ekstra gøy. Det. Vi gleder oss til det som kommer. Takk. Yes, takk.